Jeg fant den. Se her, du. Det en gold duck. Den fin. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-serie. I dag så drar vi ned til Grindrock igjen for å se om det finns noen kule Pokémon. Nå det jo heldigvis lyst. I siste gang så var det mørkt. Så la oss dra. Vi har jo funnet en standardfugl som det her. Det veldig mye av den. Det en leutifugl. Det så ikke så veldig skryt over. Så da kaster vi, og så ser vi om vi får den. Forhåpentligvis så får den på første forsøk i hvert fall. Nå har jeg brukt litt sens og egg for å få oss til dobbelt XP, og at vi skal svåne litt kjattere da. Så jeg håper at det gjør det. 200 XP. Den kan vi evolve. Den kan vi vente litt med. Ja, så får vi dra videre. Yes, da har vi kommet ned til nærmere Grynløkka. Jeg tenkte å kjøre lure på et punkt her. Nå kommer en lastebil, så jeg kommer til å klippe til den lastebil forbi. Og da vil jeg også se mobiltelefonen. Så der, da tenkte jeg å aktivere. Da går vi på items. Eller, ja, så aktiverer vi en lære og ikke vi skal inn på det punktet der. Inn her. Nå vil alle se det punktet der, så da aktiverer vi den, og så skal vi sitte her i ja, en stund. Nå ser jeg at egget mitt over, så må vi ta og legge på et løkkeegg, så det en XP. Så det blir spennende, og håpentligvis at jeg får noe veldig bra nå da. Da dukker opp en liten Pidgeot. Det en, skal vi se om vi klarer å ta den med første forsøk. Jeg litt usikker om vi klarer det. Ja, det klarte vi. Skal vi se hvilken level den var, jeg så ikke det. 220 XP. Jeg litt usikker hvor mange av den jeg har. Skal vi gå og se veldig kjapt på Pokémon. Vi har... Den et eller annet sted her, skal vi se. Ja, ok. Vi kan jo ta og sende den her tilbake igjen. Slik. Og så tar vi og evolver den der. Skal vi få se. Håper vi den blir litt høy level. Hvis ikke den høy level, så blir det bare et transfer. 121, den lav. Så da tar vi og transfer den. Så er det bare å vente på nye Pokémon. Det en gym oppi her, som gul, ser jeg. Han har veldig lyst til å ta, og det bare en av han er oppe i 354. Mens ja, jeg har ganske mange andre Pokémon som 400, 500, 600 og 700. Men vi får se om det på veien her da. Etter så har vi fått litt Rattata og Zubat. Men det ikke så veldig mye som skjer akkurat nå da, føler jeg. Jeg har jo på dekselet, så da ser man ikke bakgrunnen. Men fikk vi en liten ful igjen da. Den veldig mye her. Jeg egentlig ute etter noe mer sjeldne, men... Det er ikke alltid jeg finner det da. Det var mer og bedre på kvelden, fant jeg ut. Sparrow, gikk vi. Og så ser jeg at 10 kilometer egget mitt snart ferdig. 6,6. Og så 3,4 på den 5 kilometer. Så det blir spennende. Og fikk vi en sjøhest. Skal vi sjekke om vi klarer å få den sjøhesten. Nå har jeg brukt litt sjanse på den. Håper på at jeg klarer det da. Den har hoppet ut 3 ganger nå. Dette Dette fjerde gangen den hopper ut. Tre. Ja, vi har den. Vi har den. 120. Horse og Candy. Nå fant jeg den grønne i hvert fall. Den level 136. Oi, det vanskelig da. Skal vi se. Sånn. Skal vi se om vi klarer å få den nå da. Den hoppet veldig mye til ballene. Wow, 50 gangen. Jeg tror vi skal kjøre en berry på den. Og så prøve en blå Pokémon balle. Det tok lang tid altså. Skal vi se. Den var oppe i 136, og selven bort. Da fikk vi den blomsten. Berry. Blå Pokémon-ball. Oi. Det var skjerpkast, altså.
enda mer skjevt. Og ja da, vi fikk den vi. Ja, den var liten. Liten level på den der. Vi fikk den i hvert fall, og det det positive. Det kan vi gjøre Volvo. Klarer den å komme over. Ja, hva skal vi si? 400, så ble jeg glad. 80, ja det var dårlig. Det har vært å farme litt Pokémon, har ikke funnet så veldig mye enda. Jeg tenkte å ta og dra opp til det treningssenteret for å ta overen, fordi jeg så det var en som hadde tatt den. Og jeg har veldig lyst til å ha min status her. Så la oss dra opp. Da står vi på Pokémon Arena. Vi skal ta den. Så la oss gå inn på den. Her har vi en i 354. Vi holder med å egentlig bare ta fuglen min, tror jeg. Ja, det gjør vi ikke. Skal vi se. Go! Og så er det bare å starte. Åh, hypnoen faktisk. Ok. Men, den skal gå ganske fort ned den fuglen her. Og der var nede. Det var alt. Victory! Da kan vi nemlig sette vår der. Det er bra. Hvem er vi skal sette opp der, må man tro. Vi setter opp, skal vi se, Combat CP. Vi kan jo sette opp Rattata. Ja, vi setter opp Rattataen der. Yes! Da har vi vår Rattata der. Fordi den er... Oi, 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 den var sei å ta denne rotta der, da. Den skal jeg ha for. Kanskje jeg bruker ult? Ja. Ja, den ulten tok ganske mye håpen. Det ser som om jeg må kanskje ta og hile min pet, da. Der var den nede. Skal jeg bli bra. Level 2. Må vi gå inn på å hile... Hele min figure, sånn, der er den. Helt, håper jeg, og så er den. Skal vi se. Begge to er helt. Vi skal prøve å få den i level 3. Trenger ikke ta ult en gang på hypnoen. Jeg tror ikke jeg rekker det før den dør, faktisk. Da ble jeg nei, da. Hadde jeg hatt flere hypno, så kunne jeg satt en hypno på den arenaen. Fordi jeg merker at jeg tror at det ikke er så veldig mange forhåpentligvis i området der. Og nå gjorde Rotto faktisk mye damage på hypnoen. Allikevel, jeg klarer den. Der, ja. Der er vi i level 3. Så, da kan vi ha en flere av vår mystikk som kan gå opp dit. Så da ser jeg klokken begynner mye, litt mye nå. Jeg skal egentlig nå etterpå, men jeg tenkte å filme litt Pokémon for dere. Så da drar vi litt lenger opp, nærmere hva jeg skal, så blir det snart avslutning, tipper jeg. Jeg klarte å dinge level 15 da, det er deilig. Det er deilig, deilig, deilig. Så det nærmer seg oppover. Da fikk vi en Drowsy i level 186. Da fant vi en krabbe. Den er i 200, så da bruker vi en berry. Spørsmålet er om den hopper ut da. Det er sikkert det løkket da. Nei, jeg klarte den veldig gøst. Så Krabby var tatt. Da er den ene egget ferdig. Skal vi se hva vi får den. Det er nok... Jeg husker ikke om det var 10 kilometer. Åh, se på den du! Den var søt. Det er en oppgradering av en jeg har. Da har vi kommet til Nydalen. Og vi fant en sjøstjerne. Vi lever 270. Der fikk vi den. Det er deilig. Sjøstjerne er greit å ha. Starry... Jeg vet ikke hvordan du uttaler det i hvert fall. Se her, fanten. Se her, du.
Det en Golduck. Den fin. Den I 355. Den vil vi ikke misse. Yes, yes, yes. Dette en veldig bra avslutning, synes jeg. Vi snart fremme. Fikk jeg jo 1300 XP. Og jeg har ikke hatt den før. Så det digg. Den kan vi leve opp bra, den vet du. Da tenkte jeg å avslutte Pokémon-serien min. Jeg håper dere likte den. Ta og like denne videoen her hvis du likte den. Ta og kommenter ned i kommentarfeltet hvis det noen lurer på. Og hvis du ikke abonnert, så kan du gjøre det, for det kan du bli en del av Skyvisioner. Så ses vi til en ny episode. Ha det bra!